artsprosjektet. Det er jakten på nye arter. Eksperter antar at om lag en av fem av artene som finnes i Norge enda ikke oppdaget. Og gjennom artsprosjektet så oppdages der arter som aldri før funnet i Norge. Og arter som ingen i verden tidligere har beskrevet. Alberto! Artsprosjektets kartleggere har feltsesong hele året. I saumfare sumpområder langt mot nord, tørre, varme og brente områder i sør, høyfjellet og lavlandet, bekker og innsjøer, fjæresonen og de store, store havdyp. Tusenvis av glass med innsamlet materiale fra ekspedisjoner flere år tilbake åpnes opp og innholdet undersøkes. Å finne nye arter er en kunst. Det krever fantasi, kløkt og en god porsjon kunnskap om artenes livsmiljø. Jakten på nye arter foregår på alle mulige steder, på mange forskjellige måter. Og så sitter Dag Trygve her, klar til å plotte det inn i Artsdatabankens arkiv. Se sånn ut, han er skarp. En ny art, så venter der en stor jobb på laboratoriet. Arten sjekkes under lupe. Utseende for eksempel skal sammenlignes med tidligere beskrivelser i litteratur. Og alle arter har også en unik DNA-strekkode, som gir informasjon som ikke kan ses med det blotte øyet. Og gjennom artsprosjektet registreres disse strekkodene i et stort, internasjonalt bibliotek. Og hvis det er en helt ny art for vitenskapen, så skal han inn i en vitenskapelig publikasjon, og han skal få et nytt vitenskapelig navn.